Det är som mål. Tack Herre för att vi kunde öppna ditt år. Och tack för att ditt år är så omedelig relevant in i åkara liv, gerande stem. Och för att kunna vi så många kan göra bibeln fullkomligt orelevanta i måten vi lever på och utläggande på. Och vi ber Herre om att du hjälper oss att vara gjord nog till att sucha ditt år så som du uppenbarar det för oss. Og jeg ber til å gjøre mer visdom det at åpne disse trobel bøkene predikeren som lasst han ångande ved predika til at hun så under solen. Men takk for at du har løft hese bøkene kommer inn i ditt år og ta inn og kommer her så videre vidt at hun given oss til lærdom og til rattlegging og vedlegging så vi kan leve akkurat liv som du ønsker. Og i Jesus navn. Amen. Også der at banka rådgjeven til her ringer til tøyen. Du teker telefonen og vi hinner enda sier jeg går det til banken og jeg vil bare ringe til tøyen og si at her at det er en særlig gavemilder konto i banken her som hever bestemma seg at gjeva her en gave. Også det kommer vi banken kjørt det. Og han sier hver morgen fra nå av for hesen personeren er seta inn av tøyna konto 46.400 euro hver dag. Det er 804 kroner om dagen. Men forresten, vi hos gavene fylger et krav. Og det kravet heter at du skal bruke allan penisen hver dag. Du kan ikke ta nægre for delen og åren og gøyme til iver neste dagen. Du skal bruke det i det, og det som du ikke bruker i det, det fettler borster. Fantastisk da. 840 for skjei er 6.048 kroner om vikene. Ferien er 2,5 er 314.496 kroner om året. Om du klarer å bruke til å avsette hver dag, så er det penger som er til tøyen og har en gava fra en konta i banken som han så feien vil gjøre der. Her burde være noen ammen her som er godt her. Men til vite at come on, at det hender omgant i. Det er kanskje at du ikke ammen være her. Hver morgen setter en som elsker til øylandek inn av tøyna konto. Tøyar konto. 46.400 sekund. Det er 1440 minutter. 24 timer hver dag. 24 vikene. 52 viker om året, år etter år. Men saman treiten er galtande her. Du slipper bare bruka 10 sekunder i 10 minutter tanndagen. Du kanst ikke flyta 10 minutter og 10 timer inn i dagen etter. Ikke eitur 26 timer om dagen, så at vi tar trångt til det vi først halda vid. Vi slipper bruka 10 mångtene av minutten, tanndagen til døgnet og alt annet fettler borster. Nå, ta ikke i en flokk som hentan flokken i morgen, så tykker vi at vi kunne avsanne at det er øyelig imest hva kommer og hvordan jeg kommer inn av kontene til åkken og i banken hver dag, eller hver vik og hver måned. Det er imest som vi sitter her i morgen. Men det kommer til tøyarbanken, så er det ikke måneder åkken.
lukka mykje for status, lukka mykje for alder, lukka mykje for bakgrund, uppbygging, eller karriere vi hava. Her ikke moner av, vi får öll som mångt av sekunden kvann det at livet. Predikaren, han börjar hugsa om hattar. Predikaren hever vært i jøkken en troplatøy som vi har fylst vi i jøkken i så røyene. Han teker seg sjølvan om høtte, og han råpar løyve under solene, mens løyve under solene til løyve som vi røyner at livet her utan god, kan vi ikke tega god inn i perspektivet, og han helder seg for høtte, og han sier hette alt ettersøkende etter vinte, og hette fafangt. Fafangta. Altså, mega fafangt, kan man säga. Og han hever asanna at ta en hikker at løyven så hever han ikke kontroll. Det ting som hender som vi ikke har kontroll av, og han kallar det fafangt. Og han hever prøva akademia til fyllt i heldur ikke tomrum som han leiter etter løyven. Han prøva i stuttleika og heienskap og at røyna alt. Eisne til let han toman etter og ta i alt var råkna saman så var likvi stadvekk 0. Han vil prøva rydgjødømme, han vil prøva materialismena og han åtte alt og han heier alt. Så man kanskje helt det kunne være grundalig under, men eisen til moa i undan til jeg veldig hugte at hvordan livet ser ut og det som er det aller råttnaste. Det var et hugsa her som tog seg om senast, at ta jeg så endelig har vi vunnet med alt dette, så kommer en etterkommere og søpla til heila bostor eller for å klantrast om mine åken, som er strust og pøst med sjåvan for alt mitt liv. Følger dit? Jeg håper, og min største bønn at jeg vet som mennesker, som lever i en supermaterialistisk samfunn, som setter størst virre i at ha høyere oppbyggingar og være velfyrre og kunne klare oss selv, og alle de tingene som i seg selv er funn, at vi doe er suttje forbi at bytja livet og at her det ikke verst. Til at han må være nægget som større enn bare det som pøsset med sjølvan 4 kvanter. Og jeg håper, og bønnen min at jeg vet som sankoma skulle være annerledes enn okkara mentan og okkara kulturer det. Og vi skulle tåre affære i mode strømmen her. Utan å bli borgare som bare stånd og sjølvar ute fra samfunnet. Vi eier vi ui hesen, men det eier ikke vi okkara herre. Det eier vi okkara tjenere. Salma, han som kommer her til, ok, hva nu? Og jeg vet ikke hva hender i middelen kapittel 2 og kapittel 3, men ta i vidt, og jeg står for noe her i det, ta i vidt akkurat som analyserer bøkene og bøydene opp i iverskriften, så kommer det inn i en nødja seksjon nå av bøkene. Her er akkurat som høves iverskrift nummer 2. Høves iverskrift nummer 1 var til at alt under solene ser ut til å være like mye utan god. Høves iverskrift nummer 2 var hentan, og som vi fra gengerjøkken neste vikene her sjalt om jeg røyner at jeg er god inn i perspektivet i min liv, hvordan ber det så til at korsene føles det som at det fafangt. Og til at du håper, endelig at man tenker god inn i perspektivet, så klapper alt sammen. Stadvekk det et eller annet som gjør til at stadvekk føler ikke det som langest etter. Det det som vi nå for å trekke av syndere nå i, til at han endar jo seksjonene, første seksjonene, og i versene som vi endar vi senest, vi endar av kapittel 2, tar jeg sier nummer 1, det ikke en menneske som i seg selv kan gjøre til mening ved livet. Ikke. Så langt som bare hittar inn etter og under solene, så det ikke som veldig å finne som gjør meg mening kontinuerlig. Sure, det nek ting som gjør meg glede og alt mulig ting, og gjerne stått til, men
fer, og jeg så gjør det mer, og ta fer, og så videre. Og så kom jeg inn i det neste som man så observerer i hver heter, at God har givet oss en gave i livet, og det at lære at njóta livet. Så hender et eller annet med kapitel 2 og kapitel 3. Jeg vet ikke hva det kanskje det en svønleis natt. Det er sånn typiske tankar som man husker da man ikke forsover. Livet. Og til det som kapitel 3 begynner vi, og Salomon for å huske konseptet av tøy. Tøy er bilen. Jeg en vinn som omkring sammen vi tar i undervisning i Mariaker Bibelskolen i Danmark. Han hever sina PhD i tøy. Jeg også, er det tøy til det? Og så blir han forklare meg konseptet av tøy, og jeg stand bare fascineret over det studiet i seg selv. Tøy. Hva er tøy? Tøy er mer enn tikk, takk, tikk. Jeg har alltid vilja haft mer tøy å tale, det vet jeg ikke. Tøy er et sånt konsept. Hever du tøyene? Hva er klokkan? Nå får jeg vann at du ut tøyene og i det. Hever du tøy? Teg bæra tøy. Alt teker tøy. Hva er tøyen kjatt her i utrådten? Tøy er penger. Og rett og sted og rettere tøy. Tøyen renner som streimer og ja. Time out. Og så er det hit som vi da elsker. Nå er eksamen i tøy. Tøy er en nega mestlet nega. Tøyen flyr av sted. Som sier, som freder etter glede, sier dere. Ja. Etla som sni eller motbrekk. Til dømes, tver viker er ferie, sånne ferie av strandene. Og tver viker er stantjekur. Er samme mångde av tøy. Men det føles ikke som samme mångde av tøy. Og til er konsept at hugsa at tøy er nega underligt nega, og Salomon kommer til kapitel 3, og han ligger her og hugsar, og han begynner ved å si alt hever stund syna. Og hver fyrtøk under solen, under himmelen, hever tøy syna. Konseptet her er at alt hever en tøy, tikk, takk. Og hver fyrtøk under solen hever tøy syna. Det er tøyar bilsutt, sanger av tøy i livene. Det er det som han tåsar her beint. Alt hever tøy syna, sier predikaren. Og så begynner han hula, ja. Og det er det som jeg husker meg hukt av det. Han teker akkurat som, forstår det at han er en kunstnare, en malare, og i det fer Salomon at teka han stora penselen. Han teker ikke det lille detaljepenselen i det, og i det teker han det stora, og han fer å mala fyrjøkken, og i storon mynden hva tøy er, og hva hender i tøyar bilen i okra livet. Og at det sannlegger som reka og ødel og metalliga nær. Og de som hittar det her, de som ikke beina ved, ok, her er 14 utsøkner tøy. 14. Det ser ut som er av dem man er i pøren, som er høyre saman. Og tøy for jeg ordentlig å teka at de var saman. Det ser eisende ut som at dette ikke beinleis mot søkner, det er mer mot setninger. Det er ting som eksisterer i livet, som begge er negativ og positiv, eller som er motor og eisende vi, men begge må være fire at først kan eksistere. Og det er det som han får hitje er at nå i jøkkenen er neste versen. La oss lese det sammen, og for jøkkenen det. Predikaren, kapitel 3, og det er første 8 ørene. Alt hever stundsyna, og hver fyrtung under himmelen hever tøysyna. Jeg var føtter,
hever tøy syna. Det annars den kapitlen, og i Bibelen hver året tøy vil oftast nevnt. Særlig 28 versene. Og det tøy man kallar predikaren tøy for tøyar kapitlen. Vi tar 4:13 til Karlakskapitlen. Hette tøyar kapitlen. Alt er vera fødder hever tøy syna, og er dodja hever tøy syna. Er planta hever tøy syna. Er driva opp til, og i planta hever tøy syna. Er drepa hever tøy syna. Og er grua hever tøy syna. Er driva nyer hever tøy syna. Og er byggja opp hever tøy syna. Er grata hever tøy syna. Og at lea hever tøy syna. Er syrja hever tøy syna. Og at dansa hever tøy syna. Er kasta borstur steinar hever tøy syna. Og at sanka steinar hever tøy syna. Er tega i faun hever tøy syna. Og halda seg fra faun tega hever tøy syna. At leita hever tøy syna. Og at missa hever tøy syna. Er goima hever tøy syna. Og er kasta borstur hever tøy syna. Er skria sundur hever tøy syna. Og er seima saman hever tøy syna. Er tia hever tøy syna. Og er tala hever tøy syna. At elska hever tøy syna. Og at heta hever tøy syna. Og friur hever tøy syna. Og friur hever tøy syna. Så gjør det stora penselen. Han hikker at løyvenen tjåkon. Og ødle av åkon som sitter her i det. Her var et eller annet gjerra vi hæs. Og jeg også har hukt at hessen her pøren og hessen her utsøknen i det. Og videre vi kunne lære av Salomon som han holeier fyrir okkom tøyene som vi lever i, tøyer bilene som vi lever i, og i hessen sekundene som vi da finner kvann det er at eksistere i. Hvis det er føying og deie, det styrer to ikke. Vi styrer ikke når vi er født. Utan så vi gjør sjålmord, så styrer vi heller ikke når vi er dødja. Det er jeg og to er mottaker faktisk av baven. Er mottaker av livet om. Er eisne mottaker av deian. Inngångden til livet begynner her. Utgångden han er delt i det landsjukhusen. Den ekstotligere er vidja føydeltene. En affære oppe 6. Vi er sammen i omkring. Det er sørste tøymann her. Det er litt her. Føydelten og kapellet. Vøggan. Kistan. Vi kjenner hvor fantastisk det er at da mammaen kommer hjem i baden og vi har gjort baden av kameret klart. Pink. Til nå er det ditta som kommer hjem. Ljosa blått. Til nå er det badge som kommer hjem. Ernest Hemingway kjenner vi det. Hans største isching, eller poem, er øyelig innelitt. Han skriver så leis, til sølen, per av badnaskålen, omkant det nytter, omkant det brukter. Det største ischingen til Ernest Hemingway. Det er noen få år, men i hessen årene ligger utrolig sannlegger. Av deia, sorg, og misser, og sakner, og sunder, såraver, ande, og vognløse, og friløse, er jo som fave årene til en mann som heier vognene til lille battene som mamma skulle teka hjem. Men så unga det kom så lengt. Og da mynden av battene skrekkene så pura klarer. Men det er unga det nytter. Til livet blir så stort. Jeg lurte vanlig ikke etter rappmusikken, men vi først.
så damer man också väl rap musik. Tog att bådskapen i till musiken ger också ofta ett inled in i samhället som andra musiker som ger också. Särskilt rapmusik som vet goda tonläggare ger. Så var det en rap tonläggare som rappade hettar. Jag ska inte rappa det. Det då är kört, ja. Men han säger, rykast steg i heimen. Kvar är det här? Rykast steg i heimen. Kvar är det här? Och han säger, kyrkjegärden. Kvui kyrkjegärden. Så han säger, och i kyrkjegärden ligger en mångd av ouppnåttun dreimon. En mångd av oskriva om boken. En mångd av osungnon sangon. En mångd av firetögon som ångande byrjar. Visioner som ångande blir skönligar. Kvui. Tog jag var bänken för att liva till fullmär. Wow. En tøy er fötter og en tøy er dødja. Så sier han, vi er, jeg var nødt til å skunda meg til, så ikke at tøyen, hun gonger tikk, takk, planta og ryve opp. Og til det er at vi arbeider vi årstøyen, til å planta og til å tage opp. Det sesongbundet. Vi vet at vare leier alltid til sommar. Sommar leier alltid til heste. Heste leier alltid til vetren. Så at det leier til vare, som leier til sommar, som leier til heste, som leier til vetren, som leier til vare, til sommar, til heste og vetren. Og alle veien, så skonger år, at han år, og vi bunden at sesongen til at vita når jeg skal planta, for at jeg settene kan heste. Særlig i en land som Israel, hver det er så stor pastor av utnøyen i en land, dette relevant. Men vi kan eisne tega det til okken som føringer i det, og ta seg mer personlig om det at planta og drive opp, er sedas nyer og flyta bostor. Vi tar nekvi teger her, ikke det? Og jeg gleder meg til at vi flyta heim til førjer at du er byggva. Så vi river opp røtene her som vi har boet nekva år. Vi tror fri eie at se det her nyer her som vi ønsker at livet. Og så husker vi kanskje burde vi flott av landen natter tog jeg at imest. Og at det tankene om at rive opp og planta nyer omkring her steder. Så det er sannleggene som vi kan identifisere vi da vi kommer til å planta og rive opp for åkken føringer. Vers 3 sier en tøy at drepa, en tøy at grua. Da det ikke er at løyven, så halte jeg at løyve på noen måter er et tøyarbil i middelen, et slaktarui og et hospital. En strusmarsk og en vakstreimarsk. En tøy i middelen hver ronsmenn drepa, og djevar kommer inn og djevar liv. Droppsmenn og som har lagt menneskeliv og laknar som standa og gjør alt fyrir at verja tøy, bjerga tøy menneskeliv som er sånn her rånsmenn, droppsmenn har rønt at gjør enda og laknar vil djeva sitt liv fyrir at djeva nøren liv. Bæjas menneskene eksisterer samtidig som Mor Teresa eksisterer eisende Hitler og ånder av hans rang. Bæjas menneskene eksisterer sen. Mennesker som drepa og mennesker som vilja grua og gjøre helt. Men vi halde at det er så lengt borster inntil i jar. Ja. Knappt så er det utkjøpende havn vi tar seg om hver mennesker renner undan flikkvande kulen og ikke vita. Forresten, en av okkara
var nærhende, så kjøtt det. Og som Bjartna, som skriver i Facebook i morgen, og det kommer torsportalen. Hvordan kjøtt det ikke at være et offer til en som vil drepe, og som teker hans makten i sin hånd. Og så ser man samtidig ambulanser og alt det her som kommer inn i slike situasjoner vi tror for eier at grua og bjerka. Vi eksisterer i bavon og sen. Det som Salomon vil ha åkken er at stegge av og hugse om. Det er det som prediker ned om. Han vil ha åkken stegge av og hugse om liv i undersålende og dvelja vitt det, selv om det er bekvørst pinefullt. En tøy at driva nyer og en tøy at bygge opp. Her har vi byggevinna. Mens vi tar vi bygge, så sprønja vi. Vi sprønja alt i luften og armen for å bygge. Og så kommer brøytene inn og tar planera stykket så at arbeidstagerne kunne komme inn og vi svinnen konstruksjonen og teknikeren kunne komme inn og bygge nega opp som vi tykker og vi sier wow, det er flott. Men så det tøyer hver og en bygning som vi steg så mye lunge at nå tøyen til hånden vi rive nye retter. Så kommer spesialistene inn som passerer dynamitt og akkurat rødt punkt i bygningen og så at har man tryster av knøtten så boom, og bygningen fetter inn etter i stedet for ut etter. Og så kommer brøytene inn og tar rudd alt borster for at det var plass ene for en fire byggevinnene kommer inn at bygge neka opp. Ja? Vi kjenner det her vel som føringer. Men til eisende galdende for fyretøker og familier og eisende personlige. Først så har vi bruk for å bråta noen minster nyer vi tog for eia å bygge noen nødt minster opp. Først har vi det som einstakninger bruk for det og familier og fyretøker. Først har vi bruk for å gjøre paradigmaskifte i akkurat sinne så at vi kunne være relevant i akkurat tog og hugsa av en hatt som gjør mon i akkurat tog. Jeg river nyer og at bygge opp. Jeg fortalte ikke det før nere av kontoren som jeg samler på forskjellige ting på ferest. Jeg har pettet av Berlinmuren som jeg tok i ruinen av Berlinmuren bant på av fattelen. Bare for å minne meg av at det er murer som er bygd opp og det er murer som er brottene nyer. Det er murer i løyvene som er bygd opp og det er murer i løyvene som eisende skulle være brottene nyer. I vers 4, dette sånn som er per, ein tøy er gråta og ein tøy er lia, ein tøy er syndja og ein tøy er skal man si det her i samkommet? Dansa. Yes. I min arbeid møter jeg nekvæsene her. For jeg opplever kontrasten da jeg i familien, så ikke djupa sorg og utrolig en grad til å flenne kujtje og gledest og det dansa. Eisne. Jeg gleder meg mange av en av mine gode venninter her i havn. Hun skulle giftast. Og dæveren kom og gledde seg og tann dagen døye papjønner. Hva gjør du? Hva gjør du? Det er bare et å gjøre. Og det er på en eller annen hatt at lære det å gråta og flenne i senn. Og å syrja og dansa i senn. På en eller annen hatt. Gråta om at pappa ikke er der, samtidig er flenne om hvordan stort det har vært, tar vi gjør det hit, eller gjør det hatt der. En tøy at synja, og en tøy at syrja, og at en tøy at dansa. Og han er så stort som å syrja mentaner som har finnet dans rett i halsen. Jeg hadde ikke vidt føringer her finnet det. Jeg vil se dans i samband med så øyne andre ting. Men kan vi syrja dans som en naturlig part av tøy at liva.
ta jeg vidt sikla av Genesaresvattnet, så var det en utsyske ferieleier som var ved oss. Hun halde oss opp av danske og israelske dans. Jeg sender tunker i spåren om, men jeg kom opp til en dan, og hun halde med eisene. Hun sånn lettere av tog enn jeg. Og så knapt så ikke så sier føringene begynner å reise seg, og så kommer der og det har sin kvei akt og fest. Men så kommer man fra bøy til, og så knapt så sveimer man bare. Kvøy tog at det nega uttøy som God har givet oss at uttrykke en glede som her inne i, at få en ut i likhamme som God har skapt oss, som en pastor av skapende versen. Vi ikke bare ante, vi likhamme eisen. Ja. Jeg vet vel alt hit. Sammen ikke vi hit og så videre. Og det ikke om det viktig å ta oss om det, men grunnleggende har God givet oss det. Jeg kastet bort steiner, vers 5, og jeg sanket steiner. Det var ondtalet. Hvor sammen på steiner? Hvor bleger bort steiner? Jeg gjør det at jeg ferest. Og så har vi en stein fra Jericho. Det er ikke Jesus nærmere vi hentet til og så videre. Men det myndet tale. Hebraiske særfrøyngar sier at det tåser om kinsløyv og sexløyv. Ein tøy at heva sex, ein tøy at være frahaldande fra det kinslige. Det det som han sier i sånn her. Kinsløyv og lister heva eisne synar sesonger, sier ein høvender. Vi først kommer sesonger, ta i løyve, ta i kinsløyve, frahald. Kinsløyve ikke bare få lister okkar oppfyllt der, så at det nega gypre ui en forhold i middel mann og kvinne. Det tøyer, ta i vi seta møynar lister til suyes, så jeg forhold til eller matchen meira tydninga mykjel. Men det var avhåverst. Så sexløyve innenfor tjonabandet ikke bare gjør det. Vi først en par av sexløyve næsten sier nå har vi frahald til at det imisk ting i løyven tjåken som viktigere. Det så viktig i en sex saturera av en kultur som okkara tåra at hugsa så leis. Frahald. Det hanger sammen vi at omfavne og køyre fra seg. Forhold. Det en tog at affirmera, det en tog at konfrontera. Det en tog at tagge og det en tog at sige hertil og ikke langer. Det en tog at tåre at spekla sannleggen opp for egnom og sige at vi kunne ikke ha forhold så langt som du oppfører det så leis. Og det en tog at omfavne og sige jeg vil gjerne hava et forhold ved det. Leita og missa, vers 6, en tøy at leita og en tøy at missa. Og jeg vet ikke hvordan sykkel det ta og en personer bortbliven i fjøtlen eller av sjånen, og bjerginga liv her ut at leita, og det ble mørkt, og vekkert ble trupult, og så har man leitingen stekka fyrir det. Ja. Det minkar om vånene jeg finner vi kommand. Leitingen stekka. Og vi først, så må man si, at vi kunne ikke leita mer. Vi kommande bort. Men det er annet vi kunne leita etter og missa etter. Helen Keller, som en fantastisk iskjaren, hun har spurt, hva kan være verre enn å være født blind? Hun svarer så veis, det som verre enn å være født blind at vi født over fotlen egenleikon, men det har mist livsvisjonene ur egen. Jeg sutja og korsene være blinder. Ja, så gjerne setten helt av vers 6, jeg gøyme og kasta borster. Her nek som råper, amen, og så loft, garasjen. Endelig kan jeg bruke bøyblene som prekker på at avrådet at her i garasjene skal ut.
Etla at det som du ikke vil køre bort som ender på Åsloft skal ut nu. Jeg har fortømt i Åsloft, unnvær utenlands, og jeg kørte alt møvelig vekk som hun endelig ville gå hjemme. Batten til løms klæger seg bøtten til at jeg var 1 år gammel og sånn der, blegger jeg bare vekk. Jeg har ikke sovet i sofaen og sugen, men negra først. Så det noen ting som vi vil gå hjemme på til at det her var et videre flyr og til at vi tenker det til tøtninger mykje stø og eisende tøtninger mykje perioder i livet til åken at det minner meg om det. Og så det andre ting som vi skulle sannelig køyre vekk at alt skrambel som vi samler på og det går vi flyte nemlig til at ta rota vi først ut. En tog skria sunder og en tog seima saman. Jeg også om operasjoner og reparasjoner. Det er det som kommer i ho. En tog skjera, en tog skria. Da har vi et eller annet som skal lagt dem av her inn etter for å ta det ut, og han seimar saman etter for å ta det blå helt. Men det reisende når ut i hebraiske kulturen som her vi til å gjøre, at ta og en periode med livet hver jeg føler at det så nekk om man av mer, og at synden i landen så stor at det skratter klærne til seg. For at demonstrere sorgene som ligger i livet. Men så det at du hver til seima sammen til å lede deg ui til et høve som du affirmerer, og som du vil se ditt navn til. En tog at tala og en tog at tia. Og jeg vet hva de tok så. Klokken 5:01. Jeg kan ikke tog seg til at djeva seg tala og byrja at tia. Ja. Amen. Jeg halte at jeg får lykke enda for det. Her vil ikke ha den boklikkende. Hun eiter så leis. When to speak up and when to shut up. Jeg vil slik den. Jeg var unnlesende. Unnkjøptjene. Jeg hadde at den gav til min alt. Men så gjør det ikke først i løven, og jeg husker jo ofte med sjåvan her. Jeg var nødt til å først se mine meninger og ut i posisjonene som jo i over spurter. Vi først har jeg øyelig gjerne vilja takt til at mine meninger ikke slett skulle fremmata seg her. Men vi først har vi bruk for å tale inn i situasjoner, og vi først har vi bruk for å tåre trakke karakter og sia akkurat mening om noen ting. Men vi først så det vust av åkene tida. Eisen tar vi til ho at legger på i, jeg bare sier, jeg hadde tid her bant, til her taler en som viseren som vet mer som mer erfaringer og til vust som nå, i stedet for at tala, så at lusta, som Jakob sier, god til vi skriver åkken, ein munn og 2 øyre, og til det lusta tverfelsen som vi tåsa, og til en store sannhet 22. En tøy, vers 8, at elska, og en tøy, at hata. Så rundt alt da. En tøy, jeg vet, jeg hata i livet nå. Og særlig i som samfunn som lever i, alt snur seg bare om at elska. Vi elsker at elska. Elska kærleika, til kærleika, alle sier, hese tingene, og alt er bare kærleika, og bøker som skriver elska liva, og alt mulig ting. Elska. Prædikan sier, og til eisen en tøy er hata. Hata du noen ting? Jeg hadde Bibelen lærer om pura greit at det er noen ting som vi eier hata. Jesus hata eisene. Jeg hadde vi eier tåre at hata årettvise. Jeg hadde vi eier tåre at hata harskap. Jeg hadde vi eier tåre at hata misbruk og trælehandel og happing og nyrgjering og mest av øtlom synd. Hata syndene som suttje min egna livet og gråta om henne er noe som vi eier at lære at gjøre. Og tåre er kattla synd. Så vi brøytas ikke veldig. Vi kan godt si at en forferdelig syndere, men jeg vet at jeg ikke hater det av noen ekv.
og ta mysko i mer, så brøydes det vel ikke. Så jeg føler det ikke nere i budgen, hvordan negv til øyelekker, bei meg selv og til hun om meg, ta jeg velge å være egoistisk og synda. Og så til senere sier han til en tøy til ofri, til krutsk, og en tøy til fri. Vi kjenner ikke til at her i førgen. Vi kjenner ikke til at her er kattlet over en krutsk. Vi kjenner ikke til at her er at verja til et egna land og at vilja fære og i deian fyre det. Vi er mer som Israelsmenn var i Egyptaland. Vi høyre til et annet folk. Og vi har ikke særlig bergast fyre. Her kommer tjåskaparmæveren og mer fram. Vi har bruk for vi først å føle at det er noen ting som jeg vil legge mot liv fyre å verja. Og det kan kosta mer liv vi først å stande opp om noen ting. Og å fære inn i krutsk vi tror for eie at få fri og le og i en landet. Vi øyler rask at råpe om rattende, men vi øyler sjaldan villig til å betale prysen, den ultimativa prysen for rattvis. Frier. Det er noe som vi har bruk for det. Er du en som får fri og le? Er du en som så fri her som du kommer? Helder du fri så lenge som til tøyen stender? Vi også med grannalandet. Vi også om i skolan. Vi også om med viner. Vi også om av til arbeidsplassen. Vi også om i samkommende her. Er så en personer som just så lenge som til tøyen stender er ved personer som får fri og le. Det betyr ikke at så skal bare tia og ikke nevne noen ting. Det er ikke det samme. Men er det en som kommer inn i situasjoner som veler ikke baktale, som veler ikke slætra, som veler ikke for at rommakene stinker ikke, men at tåra trakkene i situasjoner her som ofrir er, og er så fri. At få parstene kommer ta seg sammen og være sammen. Jeg må gjevast, jeg vil enda vid Simons handleikon. Neste fyr, bryr vi da nødja rød, som om hva vi lærer som sankomma. Vi får gjøre noen akkurat grunnlærer som sankomma. Og vi får begynne neste for å ta seg om god. Hvor er god? Som akkurat skapere og som akkurat lovgjevere. Men det som jeg har valgt å gjøre er til at jeg får hitje at vers 9-15 i predikaren. Så samtidig som at her er første pastor av en rød, så er det til 19. pastor nesten som det er av predikaren. Så at ta og han har holet om dette, så kommer jeg inn i en luke atter, som jeg har forklaret det, og for å gjøre en så fantastisk åpenbering om hver og god det er. Så derfor bør vi til neste sondag. Og det vil jeg enda vise her. Ta og vi ta seg om tøy, så er tøyen jevnt bort til åkken ødel. Hver morgen først to, og føye er 46.400 sekund flotta inn av mine tøyarkonto. Og det som ikke bruker til fullnær i det, kan ikke føre iver til dagen og i mørken. Nummer 2. Tøyen er bygd opp i sekvenser, eller i tøyarbil og i akkurat løyve. Og vi da finner en mynd av hvordan sekvensene, eller tøyarbilene ser ut. Og spørning som spyrir hva lærer tøyarbilet, eller sekvensen av tøy som du er uibart nå, hva lærer han til? Og hva anbud gjør han til å fære inn i neste tøyarsekvens i tøynerlivet? Vi alle kunne lære noe av tøysituasjoner som vi er uibart nå. Vil du lære av tøy støver som du er så uibart nå? Og ikke bare glede å komme videre. Hva kan du tenke vi? Av til svara og eisen til glede som du er så uibart nå. Og nummer 3. Tøyen er vi færre, trygg vi er. Jeg trygg vi vel Jesus som atterkjøtt. Paulus tror det var sin løstøy. Jeg trygg eisen til min løstøy. Det trygg vi er. Til sannleidje for løyve at tøyen fer.
En sier det så, det beste måten å bruke tøyene på, å bruke henne på neka som du varst for å leve langer enn tøyen. Det vi? Til å investere i ting som lever langer enn det som materialistisk i hessen heime og i det. Og investere inn i det evige. Galaterbrev 4 sier såleis, men ta i fytling tøyarinnar kom. Sende god sånn, føddan av kvinna, føddan under lovene, fyrir at han skulle kjeipa til leis som under loven er. Vi kunne eisen sagt, de som under solen er. Så vi kunne få sånne retten. God tok seg i tøy, og han sier, ta ut han ratta tøyen vær fyrir meg. Sendte jeg min sånn. Så er det at han kunne gjøre til ut tøy som menneskene ikke kunne gjøre, og til å være færre opp av Golgata kross. Og teka alle hensens synd og på sitt likam. Og være nelter i jøkken hender i jøkken føtter og stunden inn i syna vær så ring som det vær, men at oppleve at selv god vend i honom bedre som han tog hessa skalene av hemsens synd i seg sjølvan så at han kunne gjalda for det tøyna om mine synd det vær just ui tøy det hendte en der av Golgata som er just til at alt det som nå eiter tøy kan være inndekka i tøy som han gjør det og i her som tøymannen av krossen så er det at det som tøy kan komme vi som lever under solene er det sånn at det hender når jeg handler solene for at avvarska det som er under solene og djeva det her ikke mer materialisme og ikke mer av alt sånn her som predikeren tar seg om men er forhold ved en person som eiter Jesus Kristus. Det det som det snur seg om, og det det som predikerne vil ha å kunne komme til, jeg vil finne ikke okkar glede og okkar nøktan, og i øtlen tog som vi eier, men bare en forhold som vi kunne kultivere, som vi kvann sånne morgen minnes vi brei og vunne, han har gjort for okken, for jeg vil minne av at det er det som virkelig har tøtning i livet om kommer. Så, du er her i morgen, og du kjenner ikke Jesus som din frelsere. Tantøyen av Golgata er eisende galtende for det. Jesus døye for tøyene synd, så er det at du slipper fra at gjalda for de syndene som du skal gjalda for. Og at du slipper fra at livet til liv er søkt etter mer og etter mer og etter mer, men at finne at du er fri i hånden. Jesus. Det er det som vi prediker, det er det som predikerne vil ha, og at få en jo fyr. Og han prediker vidt. Jesus krossfestan. Jesus opprisslan. Jesus som lever i det at gjeva til liv og giveflå. Og Jesus som en der for å komme atter. Skal vi be sammen. Jesus, takk for at vi kunne take disse sannleggene i predikeren og få egen og fire sekvensene av akkurat livet, hver gang fire ikke livet til åkken, og stegge av og dølge vidt det. Vi tror for eier at vi skulle få egen og fire her som at hatt det ikke nægge er bytje av i livet, men at sutja handansålene og komme inn i forhold vidt det. Og som predikeren for å vise åkken at selv det fisk stadigvæk at løyva en ofri i akkurat livet, og hva det så? Og her vi gleder oss til å sutja hva det som predikeren for å lære oss. Pris og ære til navn, jeg bier for hver en eneste person inni her. Jeg testa for fremmedgjør og at den kommer her, at stande her i morgen, og tala til disse folkene som er så fantastisk, som har finnet så utrolige gaver, som er så involverade i det som de gjør, og jeg bier her om at vi er ødel sammen, så har vi noe på det her som akkurat samfunnet er så bundet i og sutja et nekst større perspektiv at liva til Herre Jesus. Amen. Amen.
så får sangare, tonleggare upp. Forbønn. Til å legge oss tåre med den, da vi vil si, jeg vet ikke om det, at om du ikke